Veldig kjekt. Ja, det er veldig hyggelig at du vil være her, for nå er det jammen meg ikke lenge igjen til jul. Nei, det er ikke det altså. Her er det jo kjempestemning, så det merkes. Ja, men du, hvordan skal du feire jul i år? Jeg skal jo liksom ta et sånn lite pauseår. Jeg skal til Thailand på spa og yoga retreat. Så deilig. Rett og slett en julegave til deg selv. Ja, en skikkelig julegave til meg selv. Og det som er fint med de der pauseårene, det at året etterpå da, når man er hjemme igjen, så blir det alltid ekstra koselig. Ja. For da har du liksom samlet all ny energi. Ja, det høres. Og savner det litt liksom, de der tradisjonene som er hjemme. Hanne, du har vært ute og besøkt Frelsesarmeen på et sted som heter Stede, et aktivitetssenter for tidligere rusmisbrukere. Hvordan var det? Åh, det var så fint. Så det ble jeg skikkelig imponert av, og veldig glad for å vite at det finnes. Ja, hva var det som gjorde mest inntrykk på deg der? Det som gjorde mest inntrykk, det var Vinny som jeg møtte der. Meg og hun kom veldig godt overens, og hun hadde så fin energi, og du så hvor godt hun trivdes der, og det var rett og slett et veldig fint møte. Meg og sånn... Vinny på liksom, bandrommet der, det var noe helt spesielt. Hva gjorde dere for noe der da? Nei, vi spilte låter, vet du, og hun satt bak trommesettet der og spilte en egenskreven låt som var superfin. Den kjærligheten til musikken, den er jo liksom sånn, den kan man møtes på, selv om man har forskjellige bakgrunn. Det høres veldig bra ut. Og vi sendte selvfølgelig et kamerateam med Hanne vi, og nå skal vi se hvordan det gikk da hun ble med Frelsesarmeen til stedet. Nå skal jeg besøke stedet, som er en plass for ettervern. Der møtes tidligere rusmisbrukere for å gjøre ulike aktiviteter, for å få støtte til å leve et godt liv uten rus. Så jeg skal møte en som heter Vinny, og hun skriver låter og synger. Ja, kanskje vi kan prøve å finne på noe sammen. Hei! Hanne! Hei, Vinny! Hyggelig, så kjekt å møte deg! Ja. Det skjer her, skjønner du det. For å holde seg rusfri er det utrolig viktig å ha noe meningsfullt å fylle hverdagen med. På stedet skiller man ikke mellom ansatte og brukere. Her er alle ressurspersoner som bidrar med det de har, og Vinny har et stort hjerte for musikk. Herlighet! Og trommesett og fullt band. Guri, det er jo kjempestilig. Så gøy. Altså sånn ordentlig øvingslokale vibe liksom. Det liker jeg. 1, 2, 3. Hva har dette betydd for deg? Alt, ja. Jeg kom hit og ble her. Jeg visste jo ikke at jeg trengte dette her for noen år siden. Jeg visste jo ikke det. Nei. Men det blir ikke det for uten, det tar fra meg det. Så vet jeg ikke. For da gikk det helt greit, liksom. Men det var ikke... Ja, men det hadde ikke bra sånn. Nei. Det var liksom, nå har jeg det. Ja, det var så fint. Du, det er gøy. Er dere liksom en hel gjeng her? Ja, det er noen som er som meg som det som bor her. Ja, det er ikke sant. Og så er det noen som er innom. Og hvordan er det der samholdet dere er innom? Veldig bra. Ja. Det er liksom... Det er ikke sånn, altså. Stor fan. Jeg synes jo det er så flott at det er den slags oppfølging etterpå. Du skal liksom bygges bro over til et annet liv da. Nå er det jo lenge siden jeg hoppet med noe, men altså, det er fristelsen er det hele tiden. Så mer man fyller opp hverdagen etter, enklere er det. Nettopp. Mer å miste. Ja. Og så er det oppe julaften. Det er oppe på julaften også? Ja, og helgedager, sånn som det er stengt andre steder. Nei, men, så man slipper kjede seg og utfordringer og sånn. Ja. Det er kjempefint, altså. Ja, for det er jo en ting med at man da ikke overlater seg selv akkurat på de dagene. Jeg synes jo dette virker som det er utrolig betydningsfullt for de som benytter seg av det. Og jeg ble virkelig oppløftet av å vite at det er et sånn sted som tar imot en med åpne armer. Every time the trees are frosted white, the streets are hung with little lights. I see
the first sign of my hometown. It's almost like time turns back around. You tiptoe back into my mind. December nights when you were mine. The mistletoe in the doorway. I can almost see your face.